Ulven ligner veldig på en hund, både i utseende og oppførsel. Ulven sin pels den er vanligvis grå, men den kan også være nesten helt vill, rødlig, brun eller svart. Det kommer an på hvor i verden ulven lever. Kroppen til ulven er 1–1,5 meter lang, og halen kan være opp til 50 cm lang. Og vanligvis så veier ulven mellom 30 og 50 kilo, og hannene de er som regel litt større enn hundene. Ulver er et flokkdyr, og selv om det finnes ulver som lever alene, så ser vi vanligvis at de lever i flokker. Hvor mange som lever i flokken kommer an på hvor mye mat og plass de har. Hvis det er mye mat tilgjengelig, sånn at de kan fange og spise store elger, og at de har nok plass til å bo og jakte på, så kan flokken være så stor som 20 ulver. Men hvis det bare er små hjort i området, så er det kanskje bare 7 ulver i flokken. Ulvene i flokken samarbeider når de jakter på byttedyr, og når de forsvarer området sitt. Det området kalles flokkens revir. Når de skal spise, så fordeles maten mellom alle ulvene etter flokkens rangordning. Det betyr at sjefene får spise først, så nestsjefene, og helt til slutt så spiser de som er nederst på rangordningen. Sjefene i flokken er en hann og en hund, og de kalles alfaparet. De er ofte de eldste, sterkeste og klokeste av alle ulvene i flokken. Vanligvis er det bare alfaparet som får lov til å få valper. Resten av flokken består for det meste av tidligere valper av alfaparet. Men hvordan snakker egentlig ulvene med hverandre? De snakker faktisk til hverandre med flere forskjellige språk. Den første måten er med lyd. Når de uler, så er det en form for kommunikasjon som ulvene bruker over lange avstander. Defensiv uling, det er for å holde flokken sammen og holde fremmede ulver på avstand. Mens sosiale ul, det brukes til å finne hverandre, og muligens bare for å ha det gøy sammen. Ynking brukes av ulver som underlegger seg og sier jeg gir opp til en dominant ulv. Men det brukes også av mødre som tar vare på sine små valper. Bjeffing brukes til å advare mot fare. For eksempel så bjeffer mammaulver til ungene sine hvis hun oppdager noe farlig som er i nærheten. Snerring, det kan brukes som en advarsel til fremmede ulver som trenger seg på, eller til andre dyr. Og det er for å holde de unna og vise hvem som er dominant. Ulver bruker også lukt til å snakke med hverandre. Ulver har veldig god luktesans, ca. 100 ganger bedre enn mennesker. De kan lukte når mat eller fiender er i nærheten. Og de bruker også lukt som en måte å gi beskjed på og snakke til hverandre. Når de markerer reviret sitt, så bruker de urin. Da tisser de på for eksempel trær eller steiner, sånn at andre dyr eller ulver som ikke er en del av flokken, får vite at dette området er opptatt. De kan også markere steder der de har gjemt og lagret mat, sånn at det er lett å finne det igjen. I tillegg så bruker ulver også noe som heter feromoner til å kommunisere. Feromoner det brukes til å gi beskjeder mellom ulvene, og andre dyrearter kan ikke skjønne hva ulven prøver å si med disse feromonene. Og ulven bruker også kroppsspråk når de prater hverandre, akkurat sånn som du og meg. Reglene som gjelder i flokken blir vist gjennom kroppsspråk. Alfaparet, de som er sjefer, viser sin dominans ved å ha halen løftet høyt og en stolt kroppsholdning. Mindre dominante ulver holder halen ned og har oftere en lavere kroppsholdning for å vise at de underlegger seg alfaparet. Ulver kan vise at de underlegger seg ved å pakke inn halen under seg, huke seg ned, og slikke alfaene rundt snuten og munnen. De kan også vise det ved å legge seg ned på siden eller ryggen, og da gjør de seg sårbare. Ved å følge reglene i flokken unngår ulvene slåsskamper mellom flokkmedlemmer, og da unngår de å skade hverandre. Som dere skjønner så er kommunikasjon viktig for ulvene når det kommer til jakt og mat, andre dyrearter, revir og flokkens rangordning. I Norge har vi rundt 55 helnorske ulver, i tillegg til 51–56 ulver som lever på grensen mellom Norge og Sverige. Den største trusselen mot de norske ulvene er mennesket, og det er derfor vårt ansvar til å ta vare på ulvene og sørge for at vi ikke utrydder dem fra norsk natur.